Helt siden jeg traff Svein, har han snakket om å bygge en gapahuk i skogen, der vi kunne overnatte og få et avbrekk fra byen. Og nå er dagen endelig kommet. Ja. Hallo. Hei. Hva skjer? Hvordan er formen? Ja, jeg er helt fin. Jeg har ikke sovet noe, men jeg er helt fin. Du har ikke sovet? Nei. Ja, hvordan skal jeg tørre det? Har du leter etter noe? Nei, jeg skal ha ut alt søppelet fra som ligger under senga min. Og kaste det. Jeg leter ikke til en dritt. Skal du ha alt det der under senga din? Nei, sier du det, du? Så bra det er vasket her for et par dager siden. Det er ganske tilbake til scratch. Slapp av. Ikke mye mat og noe tur. Nei, jeg snakker til kamera. Jeg tar det etter hvert fall du kommer. Skyver du tilbake under senga, ja? Selvfølgelig, hvorfor gjør jeg det? Har du lyst til å svare 4 timer spammer, så har du lyst til å komme ned og bli ferdig med teltet. Det siste. Ja. Jeg spør ikke mer noen, da. Jeg synes faen, altså. Men du må ikke, hvis du er sliten, så trenger du ikke å være med meg ut, da. Jeg må være med på det. Ja. Men pakk sammen, da. Det du ser her, ute her. Ja. Ikke sparker den. Men, for å ha med det her, så må vi jo... Ja, da, vi skal ha en sekk. Ta det helt med, ja. Den trenger vi ikke. Den trenger vi, da. Ok. Vær så snill, ikke lær meg det der. Så jævlig greit. Ja. Jeg pleier ikke å ha med det der på telttur. Jeg vet ikke hvor du er på telttur. Nei. Kanskje ikke midt i byen. Men det er ikke en telt. Det er mer en kombinasjon av telt og en teltkøye. Vi må skru den i øde. Ja. Men hvor er skruen, da? Var det noe mer du lurte på da? Ja, men jeg bare spør. Jeg vet vel ikke hvor jeg har allting hele tiden her. Nei, det skjønner jeg jo når jeg ser. Ja, du spør meg om alt hele tiden. Det er sånn som Erik blir. Jeg blir helt utsett her. Jeg tar med den saga her, ja. Ja, men da. Ja. Her, jeg tar med den andre i stedet. Men ta med den der. Ja. Ta med den, skjønner du. Ja, få låne den der, da. Den er liten der, da. Nei, der. Der er den. Se. Julekalenderen som du fikk av. Den har godt mist opp, den. Jeg synes ikke det er noe skjønt, da. Ja, vi får se den driver. Den er klar, vi. Nei, faen, jeg ikke tror det. Nei, du gjerne kan vi bare få vært. Ja, nå tar du på deg jakka mi, da. Å, herre, få den av meg, da. Ja, det er faen, det er få. Det er få tingene, da. Ja. Det går jeg. Ja. Du får den til helvete av meg, da. Ja, jeg skal det. Nei, det er morsomt, det er det. Ta dra i armene, for svarte faen. Snu deg rundt. Nei. Ikke ta den. Du har. Sånn. Det er ikke forskjell på din og min jakke, det. Det sykeste feltturen jeg noen gang har ikke begynt engang. Men igjen.